Programmet presenteres av Rovdefjordsambandet, et viktig ledd for et fergefritt Sunnmøre. IP Huse, verdensledende på konstruksjon og produksjon av vinsjer og Sykkylven Stål. Velkommen til ny sending her fra NMK i Ålesund. I dag skal dere få møte både Thomas Klypa Ryste og leder av Stortingets transport- og kommunikasjonskomité, Helge Orten. Vi skal også en tur til Molde, men først. Nordøyveien er ute på anbud, og det er mange oppdrag som må utføres før prosjektet kan ferdigstilles i 2023. I studio har vi fått besøk av Inger Synnøve Remme fra Haram Næring og Innovasjonsforum. Inger Synnøve, det her du kommer inn i bildet. Ja, vi har fått laget en portal som vi har kalt Nordøyportalen i samarbeid med Hatle Hols og Avento. Og den er vi veldig stolt av. Og den portalen den skal liksom vise hva lokalt næringsliv har å tilby. For det anbudet som er ute nå, det er stort. Mange interessenter fra store internasjonale selskap og nasjonale selskap. Og de kjenner jo ikke til vårt lokale næringsliv. Nei, men Nordøyportalen, er den primært for bedrifter eller kan private blir medlemmer? Her er det åpent for både bedrifter og private, absolutt. Så bra. Hva type tjenester har dere å tilby? Ja, nå er det jo alt dette kan som legger seg inn i den portalen, men vi er prekært nå, så er jo det husværet. For det er mange arbeidere, og de trenger en plass å bo, så det er viktig. Men så har vi også transport, både til vanns og til lands, og vi trenger mekanikere. Folk skal jo bo her en stund, de skal ha jo et sosialt liv etter arbeid, de trenger å vite hvor de kan få kjøpe seg mat, hvor de kan gå på kino. Vi trenger også catering. Her er det mange muligheter. Så bra. Er Nordøyportalen fortsatt litt ukjent, eller vet folk flest hva det er? Det er nok fortsatt litt ukjent, og Det er derfor det er så viktig at vi nå får fram at det finnes en portal så de kan legge seg inn sine tjenester. Så bra. Hva vil sånne forbindelser som Nordøyveien ha å si for både folk og næringsliv i fylket? Det er helt avgjørende. Og Nordøyveien har vi jobbet for lenge, og det er veldig viktig for næringslivet som vi har ute på Nordøyene og i Sandøy kommune. Og det er jeg veldig glad for at vi har politikere fra Møre og Romsdal som står på og jobber for sånne samferdselsprosjekt. Og ikke bare Nordøyveien, men andre prosjekt også. Det er kjempeviktig. Absolutt. Tusen takk for at du kom i studio, Inger Synnøve. Takk for at jeg fikk komme. Det er bra at Nordøyveien endelig er vedtatt, men det er også andre viktige prosjekt i anmarsj fra nord til sør i fylket. Det er sådd tvil om fergefri E39 kan realiseres som planlagt, og ryktet seg oppstartstidspunktet for Møreaksen er skyvd ut i det blå. Men vi kan ikke forholde oss til ryktet, så la oss høre hva leder av transport- og kommunikasjonskomiteen på Stortinget sier. Helge Orten, du med oss fra Stortinget. Hva er det som er et realistisk oppstartstidspunkt for Møreaksen? I beste fall så kan vi komme i gang i 2022-2023. Det avhenger av at vi nå i rullering av nasjonalt transportplan er fullfinansiering av prosjekter. Men det har vi god tro på. Det at fire partier står bak dette her, flertall på Stortinget står bak det, gjør jo at vi har stor vilje bak å fullrealisere de prosjektene som nå ligger inne i nasjonal transportplan. Så i god tro, i beste fall 2022-2023. Ja, Høyre og FRP, KrF og Venstre stod jo som garantister sist høst på at nasjonal transportplan skal gjennomføres, og at prosjekter får de pengene de trenger for å realiseres. Men det at KrF nå ikke er et støtteparti, det vil ikke ha noe å si? Nei, altså i utgangspunktet så står alle fire partier bak nasjonal transportplan og har stort engasjement for å gjennomføre de prosjektene som ligger inn i nasjonal transportplan. Det er viktig for alle fire partier, og derfor føler jeg meg veldig komfortabel med at det vil vi stå sammen om i denne perioden. Det er viktig for hele landet, det er viktig for vår region, og det er viktig for alle fire partier å klare å gjennomføre det vi har lovt vi skal gjennomføre.
Det brukes mye midler på samferdsel, men behovet jo enda større. En ting de nye prosjektene, men vi trenger jo å ruste opp de veiene som trenger forbedring. Skjønner du at folk blir litt utålmodige? Ja, en veldig stor andel av det som ligger i nasjonal transportplan er faktisk opprustning av eksisterende veinett. Så vi er begge deler. Vi investerer både i nye prosjekter og vi ruster opp de veiene som er der. Det gjør at vi i denne perioden har redusert vedlikeholdsetterslepet betydelig på riksveinettet. Det er viktig for oss, rett og slett fordi vi skal holde ved like den infrastrukturen som vi har. Samtidig som vi må investere i nye prosjekter. Og det skal skje veldig mye i vårt fylke i årene som kommer. Det skal investeres i nye prosjekter både i nord og i midt og i sør, som gjør at vi bygger både fylket sammen og bygger mer tryggere og bedre veier i hele Møre og Romsdal. Og det er jeg veldig glad for at vi har fått gjennomslag for, og det blir stor satsing som også vil skape mange arbeidsplasser i årene som kommer. Så bra. Tusen takk for at du var med oss fra Stortinget, Helge Orten. Da skal vi ta turen til Molde og besøke en hjørnesteinsbedrift som har vært i byen de siste 100 årene. Men alt startet på en øy ute i havgapet. I 1912 ble brødrene Brunvoll Motorfabrikk etablert etter at brødrene hadde gått til lærer hos Nils N. Finnøy og lært seg å lage semidieselmotor. Så reiste de hjem til Harøya, der de startet i sin egen motorfabrikk, som senere i 1918 flyttet til Molde. Brunvoll er i dag et familieeid konsern som har etablert sterke globale posisjoner innen trøstere. Produksjonen er på ca. 300 system hvert år, eksportandelen på mer enn 90%, og selskapet er representert i 22 land. En viktig del av det vi har gjort er en såkalt produsere i Norge-strategi som vi arbeider med etter at den var nedskrevet i 1992. Og det betyr at vi har gjort grep hvert eneste år for å sikre at vi er konkurransedyktige og kan produsere i Norge og slippe veldig mange andre utgifter med at vi gjør det. I fjor ble dere faktisk kåret til Norges smarteste industribedrift. Ja, det ble vi, og det var jo en stor ære for oss å bli det. Og vi er veldig ydmyke og takknemlige for det, for at det var virkelig A-laget av industribedrifter i Norge som var med på den kåringen. Og vi tror at det var vår lange industritradisjon og alt vi har gjort gjennom mange år som var årsaken til at vi ble kåret til Norges smarteste industribedrift i fjor. Får dere tak i den kompetansen dere behøver? Ja, vi har jobbet veldig målrettet med rekruttering gjennom mange, mange år. Og det handler om langsiktig å bygge opp et godt omdømme som en industribedrift er interessant å jobbe i. Innenfor de ulike fagområdene. Enten du er en medarbeider og en operatør i produksjon som driver på med maskinering eller montering. Eller om du er en ingeniør som designer, eller om du er en ingeniør som selger. Eller andre funksjoner i bedriften, så må vi gjøre oss og synliggjøre oss som en interessant arbeidsgiver, og det har vi virkelig lykkes med. Hva blir veien videre nå? Det er noe mye nytt, og det skal være grønnere. Og hvordan ligger dere an her? Ja, det er veldig riktig. Både for oss som bedrift, men også for den hele maritime bransjen i Norge, så er den miljøvennlige skipsfarten en svært viktig utviklingstrekk. Og vi tror og mener veldig sterkt at den miljøvennlige shippingen, det blir den neste vekstmotoren som er viktig for oss etter at offshore ikke er det på den måten det var tidligere lenger. Og her kommer også fergekontrakten inn. Ja, det er veldig interessant faktisk. Og vi er veldig tilhengere av hele den maritime bransjen i Norge at det stilles strenge miljøkrav for at det er teknologi- og innovasjonsdrivende. Og det gjør Samferdselsdepartementet nå med de fergekontraktene som er under utlysing og som har vært tildelt nå i det siste. Der stilles det krav om nullutslipp av miljøskadelige gasser, og det bidrar til at teknologien utvikler seg, og vi også skal levere inn i det markedet nå, og det er et svært viktig teknologidrivende marked for hele bransjen. Thomas Ryste, for mange kjent som Kjellen, kan mer enn å være morsom. Velkommen i studio, Thomas. Takk for det. I dag har vi jo snakket en del om samferdselsprosjekt som avløser ferge. Det er vel kanskje ikke han Kjellen Bigseth spesielt glad for? Nei, han er nok rasende for akkurat det. Og han ser vel at det blir mer og mer av det, så at, jeg er litt mer laid back på sånne ting. Jeg ser nå at verden må videre, men han er nok litt av den gamle sorte som skal bevare ferga for alt det er verdt. Så. Men det må han få lov til. Der må være plass til alle, som han bruker seg selv. Så at,
Ja da. Sant. Ja. Men du jo i tillegg til å være flink til å få folk til å flire en dyktig foredragsholder. Hva har du fokus på da? Nei, det liksom å fortelle en historie. Jeg har nå jobbet med klipper i snart 20 år. Så det egentlig en historie om livet på veien og oppturer og nedturer og alt som hører med når du i showbiz og, ja, og reiser fra familie hver helg, hele året. Bo mer på hotell enn du bor hjemme. Og så ikke minst det å bygge opp en merkevare og være veldig tru mot det som en, en gang har skapt og ikke vike ifra det. Så det er det jeg prøver å få fram i foredraget. Ja. Og ikke nok med det, nå skal du i tillegg ta med folk og næringsliv til sjøs. Ja. Hva skjer? Nei, det et godt spørsmål. Jeg har spurt meg selv om det noen ganger, om hva som egentlig er. Det er et prosjekt som jeg jobber med i snart 3 år. At vi er veldig dyktige, flinke folk. Men det, vi skal bygge en båt som til 150 personer. En båt som er miljø. Fyrtårn, altså vi skal ha hybridmotor, og det skal være en båt for alle, også de med handicap. Og det skal være primært inn mot turisme, og også inn mot bedrifter og bedriftstur og konferanse. Litt show, og ja, har du vært ombord i dine båter der, så vil du dit igjen. Ja. Mm, og du vil fortelle det til alle vennene dine? Ja, det er jo det som er målet, at dette skal være kvalitet i alle ledd. Og også det, der kommer jeg inn i bildet med min erfaring, med booking og mitt nettverk inn mot bedrifter, og også det å kunne bygge en merkevare, for det, der har jeg en del triks. Ja. Så det er veldig spennende tider, og jeg håper vi får begynne å bygge båter så raskt som råd, for at det er et veldig stort etterspørsel, både for turisme og også for bedrifter. Og jeg har fått veldig mye gode tilbakemeldinger etter jeg slepte nyheter. Så at, egentlig skulle båten vært ferdig i går i forhold til etterspørnere. Så at, vi må se. Jeg må snakke med teamet og høre om vi klarer å hoste opp en båt litt før med og den andre blir bygd. Så. Men det er jo veldig, veldig bra da, at det går slik som vi hadde håpet. Ja, selvfølgelig. Hvor lang tid tek det å bygge båten? Nei, 14 måneder er vel det som har vært sagt. Så at jeg håper vi får starta nå før signert siste papirer før sommer, slik at vi er klare til i hvert fall sesongen 2020 og ja. Turisme og hele pakka. Hele pakka. Ja. Høres ut som et veldig spennende prosjekt i hvert fall. Ja, det er det. Så lykke til videre med det, og tusen takk for at du kom i studio. Takk for at jeg fikk komme. Neste sending her fra NMK blir 3. mai. Frem til da, følg oss på Facebook og abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Takk for at dere så på.